I dag er jeg på Norwegian Game Awards, som holdes her i Trondheim. Etter et par år pause er eventet tilbake igjen, sterkere enn noen gang før. Og i kveld skal altså studenter fra hele landet konkurrere om 7 ulike priser, og det gjeveste selvfølgelig Game of the Year. Du er jo prosjektleder for Norwegian Games Game Awards i år. Hvordan har dette vært? Det har vært helt fantastisk. Vi har vært et team som har stått på skikkelig, og vi har lært utrolig mye. Og når man ser resultatet som det har blitt i dag, så man går bare rundt og smiler. Altså. Det er veldig, veldig gøy å se. Jeg har hørt om at det er flere rekorder som har blitt slått i år. Ja, vi har både rekord på antall spill påmeldte og oppmøte på Game Expo. Så vi har solgt over 500 billetter, så det er veldig kult. Og 42 spill påmeldt. Nå i dag så er det jo flere kategorier som skal deles ut. Hva er det som står på spill her i dag? Det står mye på spill, for hovedpremien er 30 000 fra DNB. Så det er nok til å gå videre med spillet. Og ellers så har vi også... Ja, vi har prøvd å ha premie som dekker flere områder. Så noen fokuserer jo på lyd, og noen fokuserer på design. Mens noen, ja, og mest innovative spill. Så vi prøver å dekke flere områder da. Og det er jo veldig kult for... for deltakerne å vise til at de har vunnet en pris her. Da. Med 42 påmeldte spill hadde en helt klart mye en kunne teste ut her. Så jeg gikk og tok en prat med noen av spillutviklerne om spillet deres. Så spillet vårt heter Elevator. Det er et studentprosjekt utviklet av 4 studenter over en periode på 4 måneder. I spillet her spiller du som Benjamin, som skal på jobbintervjuet ditt i toppetasjen et kontorbygg. Men når du går inn i heisen, tar heisen deg plutselig til kjelleren. Bygningen er tatt over av en AI gone rogue, som begynner å styre heisen, lukke åpne døra, skru av oksygen og sånne ting. Målet ditt i spillet er å komme til jobbintervjuet ditt. Spillet er ute allerede, stemmer det? Ja, spillet ble lansert i desember på itch.io. Det er et spill som heter Space Space Revolution. Som da er en 2D-plattformer, hvor man bruker dansematte for å gå fremover. Så man går annenhver høyre og venstre for å gå fremover, og så hopper man for å hoppe i spillet. Hvorfor valgte dere dansematte som kontrollsystem? Vel, vi ville komme på noe litt mer unikt spill, som også krevde fysisk aktivitet. Da. Hvordan er tilbakemeldingen fra de som har testet det ut? Og det er veldig positivt. Det er veldig gøy å høre. Det virker som at folk liker spillet veldig godt. Og at det faktisk er litt slitsomt også, da, så det er veldig godt å høre. Da. Spillet heter Yesterday. Det er laget av Froopy Studio. Dette er vårt skoleprosjekt som har blitt babyen vår, og vi har tatt det videre, da, hvor vi har utviklet det et år ekstra. Som er en unik blanding av en tower defense, møter WarioWare minigames. Hvor vi har veldig lyst til å få fram humor og fortelle en historie. Da. Camilla Rød, du er leder for StartNTNU som driver hele NGA. Hvem er egentlig StartNTNU? Jo, StartNTNU er vi en frivillig studentorganisasjon som på en måte jobber for å inspirere studenter til å se mulighetene innenfor innovasjon og entreprenørskap. Så da arrangerer vi ulike arrangementer med ulik tematikk. Sånn som NGA, Norwegian Game Awards, det er jo da innovasjon innenfor spillutvikling. Men så har vi også andre arrangementer med fokus innenfor innovasjon innenfor bærekraft, innovasjon innenfor IT. Så har vi ulike hackathons og mange ulike prosjektgrupper. Da. Så vi prøver å nå bredt blant ulike sektorer og fagfelt. For å vise studenter at innovasjon og entreprenørskap det finnes overalt. Så vi vil at studenter skal satse og tørre å se hvilke muligheter som finnes. Jeg synes, er du fornøyd med årets Game Awards? Superfornøyd. Endelig fikk vi det til fysisk. I fjor hadde vi det digitalt, som også ble veldig bra. Men det er jo noe helt annet når vi får stå her på Esedal og ser alle hundrevis av studenter som kommer innom. Og spesielt alle de spillutviklerne som har kommet fra hele landet for å delta her i dag. Så det har vært helt, helt fantastisk. Du
Dere vant jo Game of the Year her i dag. Gratulerer så mye. Tusen takk. Kan dere fortelle litt om hva spillet deres er for noe? Ja, dette er jo en hybrid mellom Tower Defense og Auto Battler. En veldig ny sjanger. Så det er liksom det gode, gamle, tradisjonelle designet med noe nytt spennende. Dette var ikke gjort før, så det passet veldig bra på markedet og alt designet klaffet. Med veldig hard jobbing på kort tid, så gikk det. Hva synes dere om tilbakemeldingene dere har fått her av deltakerne? Det var fantastisk, egentlig. Det var så mange blide folk som kom. Det var i hvert fall veldig blide når det gikk, og det var veldig gøy. Nei, så det har vært kjempegøy på NGA. Fått mye bra tilbakemeldinger, og juryen synes det var utrolig bra. Og at det var enstemt, det er jo helt utrolig. Jeg hører snakk om at det kom ut på Steam i kveld. Ja, det stemmer. Så det blir lansering. Ja, så fort jeg kan roe ned, så kommer jeg til å trykke på knappen, egentlig. Så da lanserer jeg. Så da blir det feiring i kveld, og rett og slett dobbelt feiring? Det blir dobbelt feiring. Så det blir to priser og lansering, så det er et godt tegn. Kos dere så mye. Hjertelig takk.